Første gang jeg hørte Eline spille, slo det meg at det var som om musikken spilte seg selv. Hennes personlighet var så sterk at hun ikke behøvde å høres når hun spilte. Musikken fikk hele plassen. Eline Nygaard var en av de virkelige gigantene i norsk musikkliv. Eline utviklet en undervisning som bygger på en absolutt og nødvendig sammenheng mellom musikk og teknikk. En enorm kunstnerisk innsikt og en stor empati med eleven. Hun gjorde det vanskelige lett og det lette vanskelig. Hun satte høye krav til utførelsen av selv det minste klaverstykket, og ble sjelden helt fornøyd, uten at det på noen måte tok motet fra eleven. Snarere tvert imot, desto mer hun pirket, jo mer inspirert ble eleven. Eline tok alle elever på alvor. Hendene hennes var det sentrale. Eline ledet elevenes hender, og eleven fikk kjenne hvordan Elines armer, hender og fingre beveget seg ned til den minste detalj. De må henge sammen. De henger ikke sammen hvis du liksom løser ut sånn. Hensikten er å kunne bruke så lite krefter som mulig, og så bruke litt mer og litt mer og litt mer. At du øver opp styrken så du har en kraft eller en ressurs å ta, og så bruker du bare det lille som er nødvendig for det du holder på med i øyeblikket. Og hele tiden er du bare på ett sted av gangen, og det er når du på C, og så har du en tone finger klar på neste, nå er du bare der. Og så ligger den der oppe og føler seg frem bare. Den legger seg på plass med en gang. Og tommelen. I tillegg til en glitrende karriere som pianist fra slutten av 30-årene, var Eline antagelig den mest betydningsfulle klaverpedagog i Norge etter krigen. En pedagog og pianist av det ypperste internasjonale formatet.